Velkommen. Vi skal se på et nytt praktisk problem som kan løses med en differensialligning. Vi skal ta utgangspunkt i en modell vi kjenner fra tidligere, og der tenker vi oss at vi skal beregne summen som står inne på en konto etter et visst antall perioder. Og modellen for det var at hvis vi antar at vi setter inn 10 000 kroner på kontoen, og så beregnes det 8% rente per periode, så kunne vi da ved å sette inn ønsket antall perioder få beregnet totalsummen på konto med renters rente. Og mange banker opererer jo på den måten her at det beregnes rente en gang i året, eller kanskje en gang i måneden. Men hvis vi ønsker oss å finne ut og beregne dette kontinuerlig, så er vi nødt til å bruke en differensialligning. Da kan vi definere funksjonen y, da, at det er til enhver tid så mye penger som vi har på konto. Og det vi må gjøre da, er også å finne ut hvordan dette endrer seg. Og det gjør vi da med en differensialligning. Fordi hvis vi har et visst antall kroner på konto, så vet vi at det beregnes 8% rente. Så da kan vi gange med prosentfaktoren for 8%. Slik, y ganget med 0,08. Det vil da være endringen i pengebeholdningen, altså y-derivert. Og det vi ser da er at dette her er faktisk en førsteordens lineær differensialligning, og vi kan sette den opp på en kjent måte. Y-derivert minus 0,08 ganget med y er lik 0. Da kjenner vi igjen at faktoren foran funksjonen, den kalte vi da for p av x, og så hadde vi q av x på høyre side av likesegnet, den er i dette tilfellet 0. Og det vi gjør da er også gange inn i alle ledd med e opphøyd i integralet av p av x, og det blir jo da e opphøyd i minus 0,08 t, hvis vi lar t være vår variabel her sånn. Hvis vi gjør det, så får vi at y-derivert ganget med e opphøyd i minus 0,08 t minus 0,08 ganget med y ganget med e opphøyd i minus 0,08 t er lik 0 på denne måten her. Og så bruker vi oppskriften vår, og så skriver vi om dette her til y ganget med e opphøyd i minus 0,08 t derivert. Dette er da lik 0. Og hvis vi da antideriverer dette på begge sider, så får vi at y ganget med e opphøyd i minus 0,08 t, det er lik en konstant c på den måten her sånn. Hvis vi løser dette med hensyn på y, slik at vi får y er lik, da ser vi at vi må dele med e opphøyd i minus 0,08 t på begge sider. Og da får vi at dette her kan skrives som c ganget med e opphøyd i 0,08 t. Legg merke til at minustegnet foran eksponenten er forsvunnet. Det er fordi at i utgangspunktet så sto den i nevneren, men jeg flytter den opp og skifter fortegn på eksponenten. Og denne c-en da, det er jo egentlig vår initialbetingelse. Det er vår startverdi. Så hvis vi da sier at når t er lik 0, så vil da c
være startverdien, og i dette tilfellet 10 000 kroner. Så hvis vi relaterer til den modellen vi så helt innledningsvis, så har vi nå at penger på konto som funksjon av T, det er da 10 000 kroner ganget med E opphøyd i 0,08T. Det som er forskjellen på denne her og den opprinnelige modellen, er at her så har vi mulighet til å beregne kontinuerlig vekst, og kan beregne det innestående beløpet på konto til enhver tid.